fra Sørøya der? Prinsesse Anna av Arnell. Prinsesse? Åh, jeg er her. Åh! Ok, kan jeg bare si noe helt fint? Jeg elsker meg. Mener du dronningen som er skyld i denne kjempesnøstormen? Den dronningen? Ja.
så hun på vei mot Nordfjellet. Nordfjellet? Jeg prinsesse Anna av Arendelle, og jeg vil at du tar meg til Nordfjellet. Jeg Kristoffer Bjørkman av ikke noe spesielt sted, og jeg tar ikke folk til steder. Det gjør du hvis du vil stanse denne vinteren. Ja, vel da. Så fortell meg, hvorfor ble dronningen helt iskjern? Jo, altså, det hele var min feil. Jeg forlovet meg, men da frykte hun ut fordi jeg nettopp hadde møtt ham altså den dagen, og hun sa at vi ikke lov til å gifte oss. Vent, du ble forlovet med en du hadde møtt den dagen? Ja, ja, men jeg ble sint, og så ble hun sint, og da ble hun gå sin vei, og jeg ble hanket. Vent nå. Du vil altså si at du ble forlovet med en du akkurat hadde møtt den dagen? Ja, følg med litt da. Men du skjønner, hun hadde hansket hele tiden. Derfor trodde jeg at hun var allergisk eller noe. Men har du aldri blitt advart mot å snakke med fremmede? Jo, for så vidt. Det är så nydelig. Ja! Det är så jula!
knallgult. Nei, ikke gult. Gult og snø? Nei, takk. Ikke sant? Det bare meg, eller ble det mørketid sånn helt plutselig? Ok, bare et øyeblikk. Takk skal du ha. Alright, da tar vi det hele forfra. Hei alle sammen. Jeg Olaf. Jeg ligger bare med klemmer. Olaf? Ja, visst. Olaf? Olaf, har Elsa lagd deg? Ja, hvordan det? Vet du hvor hun er? Ja, hvordan det? Jeg skal forklare. Elsa kan få tilbake sommeren. Sommeren? Åh, jeg vet ikke hvorfor, men jeg alltid elsker tanken på sommer og sol og alt som varmt. Ja, hvem det? Elsa, vi kan løse dette sammen! Et tegn på kjærlighet i dine frostige hjerter! Vi må få deg ned til hans! Olaf, kom igjen! Hit deg og kysser hans! Hvem det med hans? Elsa! Du kan ikke rømme fra dette! Ta vare på min søster! Min søster? Hun sa at du frøs hjertet hennes. Nei. Jeg ville redde henne, men det var for sent. Din søster er død. På grunn av deg. Kristoffer. Anna.
hvor kjærlig